På fredag så går flagget til topps I Holmestrand. Da skal vi heise Pride-flagget I både Sande, Holmestrand og Hoff. For å markere at I vår kommune så alle hjertelig velkomne. Alle skal få være den de og alle har rett til å elske den de elsker. Jeg skal være med å heise flagget, og så har jeg veldig lyst til å høre hvis du skal markere Pride på en eller annen måte. Kan ikke du skrive det I kommentarfeltet ditt, så får vi vite litt hva som rører seg rundt I kommunen vår.